Du kjenner til atter, ta gamle smelfilmene vera støva i rev, hoppande mynter av fyrsta turen og nødjo syklene, landstisten mot i Íslending og Ólasøken og Joel Trush, eller hver vi familieferiene til Danmarkar vi kjaldrenom. Klægene, hare, bilane. Vi minnast atter av løter vi sorgblutne, krympa tær, få at hare i egene og leta et brås breia seg om varranar. Hetta jo føreskar søver. Føreskar søver en nødj DVD-utgava om føringar og hvordan folk hava liva og virka av hesen vever bard og kletton senast 100 årene, beid hadda Jack V og i måte. Her opptøker fra familieløyvenon, verskaløyvenon og særstøkon tilboron, jøknon attarli. Og i 1906 koma føringar saman av bridgen i Havna teke mot Frøyrike konge 8. og i Vikjar 8. Tilboren regnet ham fyrst og i veri filmaver i Førjum. Etter hetta filmstålet støvot oftare framme, ta stórar og småar hentingar skulle varvaidast. Nu bera føreskar søver kilometervis av hesson sermerst og opptøkon fram i Ljøsmala. Flere hundratals filmsrutler leitajar fram undan vegingsne, tja privatfolkon og fram ur gømslun og søvnun. Allar ta reinseier, spleiseier og ivespaldar til eit nytt framtøyar tryggjas ni, så der kunne være til gagn tja komandi attarliun av føringon. Hetta omfattande arbeid hever einans veri gjørlet vi stole fra eikgrunnenon og i hufudja verskatlanna. Bortur ur hesson rikvismikla tilfæri gjørst eit urvel av fengande og sjálvstøvun søvun og i allar hava hudtidje folk og haft tøytning fyrir hos vid liv i det. Søvuna vera kryddar vi opplevingon og frasagnon tja fölkje og i sjálve vår tjastøtt ta søvelige tilborner for fram. Til føreskar søver fortaltar av føringon sjálvun. Føreskar søver sia søvna og lysa mentanar arven og en lattan og alløydande og vel komelian hot, og ter framleitar av føreskon journaliston og framleiaron og i samstarve vi søvokøen folk. Føreskar søver byggja til fyrst og fremst at han filmsarv og i undangong og folk innan filmslist og i Førjon heva lagt etter seg. Eit nu einføringren Julius Høgnesen og i blei unger flutti av landnon at læra til apotekara, men som i 1930 vidjar atter i heimlandnon vi gjennom filmsopptøketåli i kjottene. Og ikkje minst orsmyen Jakob Andreas Arke, og gjør det nekk vi at sjelfesta bæg i samtøyna og gamlar skivenjer, og i holdt trusjonon og trusjonon, vi synon 16 mm filmsopptøketåli. Til middel anna taimuna takka at filmeren Føreskar søver kunde framleiast. Føreskar søver et innlit og felags forstøy føringa, iver 5 minutter vi eina standande søvelig om filmsopptøkon, og skifter mellom 11 kjolstøvar søver om stórar og småar hendingar ur geranstenon fra 1906 til i det.